Jeg heter Elise Dingstad, og jeg er en av to gründere bak Frøken Diana Salonger. Et skattekammer av en butikk med blanding av håndplukka vintage og vårt eget episke merke. Jeg handler det meste fra grossister i utlandet, hvor jeg da håndplukker hvert eneste plagg. Farger og gode passformer som ser bra ut på en vanlig damekropp, det er nok det som er vårt kjennetegn. I 2008, da var jeg en ulykkelig frilans skuespiller, og jeg synes jo at Oslo på den tiden hadde ikke veldig mange kule vintagebutikker, så jeg hadde lyst til å starte en skikkelig skattkiste av en butikk. Ringte til Ellen, og så slutta vi begge i jobbene våre. Brukte 3 måneder på å samle inn varer. Pussa opp hele lokalet selv. Det hadde vært en frisør, så det var små hår overalt. På åpningsdagen da var det 3 uker til neste husleie skulle betale, så vi hadde ingen penger igjen. Da var vi rimelig nervøse. Heldigvis så solgte vi så mye av varene våre den første lørdagen vi hadde åpent. Det var kø utenfor, ryktet hadde spredt seg. Jeg måtte dra ut på loppemarked for å skaffe mer varer, fordi det var liksom allerede begynt å bli glissent. De siste 3 årene så har vi hatt en helt ellevill vekstreise. Det var overhodet ikke planlagt. Men utifra lockdown og korona, og vi satset alt på å selge ting via nett, så har vi nådd ut til utrolig mange flere mennesker, og gjennom det vokst veldig mye. Dianas Vintage er vårt eget rettferdige etiske klesmerke, som Ellen og jeg selv designer. Det blir produsert på Fair and Square i Kina, med norske arbeidsforhold i grunnen for de som syr klærne. 37,5 times arbeidsuke, betalt ferie, pensjon, forsikring. Utenfor Skandinavia så finner man jo egentlig ikke det. Så det er vi veldig, veldig stolt av.